hvordan cover er det du har nå? Supernatural cover. Kult. Ja. Og vi har pyntet oss i dag. Du har faktisk pyntet deg mer enn meg. Altså, har du med lussekatter til meg? Ja, de har ikke jeg bakt selv, så det skal jeg ikke ha på meg. Hysj, da Kine, det visste jo ikke dem. Jo. Se hva Kine har bakt! Hvis de ser på vloggen min, sant, så ser du at jeg har vært på konsert i dag til morgenen. Hun spurte om jeg ville være med, men det var litt for tidlig for Pia. Ja, det begynte 7. Så jeg var oppe kvart på 6 i dag. Alt for tidlig, som jeg sa. Jeg har fått julekappen. God morgen! Det har jeg ikke sagt. Nei, jeg har ikke sagt hei. Good morning. Men Kine er her, og vi har nettopp spist en veldig, veldig fin frokost. Ja. Jeg bør vel kanskje egentlig gå snart og begynne å gjøre meg i stand, fordi at klokka er snart 9:15. Må på jobb. Litt teit at man må på jobb, men man må på jobb. Det blir kalenderåpning når jeg kommer hjem i dag. Men i dag må hun gå. Ja. Synes du det? Kine bare, nei, nå har jeg jo fått frokost, det finnes grenser. Nå er jeg ferdig frokosten, da drar jeg hjem, liksom. Hei alle sammen. Tjo hei, sier jeg bare. Jeg har nettopp kommet inn døra fra jobben. Nå sitter jeg egentlig, vi får mamma og Petter på middag i dag. Petter kommer nå, ja, ganske snart egentlig. Mens mamma kommer sammen med Pia klokka 6, for Pia jobber til 6. Jeg har også vært på Joker for å hente noen pakker, fordi den nest siste gaven til Petter hadde kommet i dag. Så var jeg hentet noe til mamma og bestefar. Og så fikk jeg noe som jeg skal vise dere etterpå, men jeg tenkte jeg skulle pakke opp kalenderen min i dag. Jeg vet ikke om Pia har gjort det. Jeg kanskje ikke. Det er jo en mulighet å finne ut av det. Skal vi se. Hvilken dato er det i dag? 13. 13. Pia har ikke pakket opp. Og så må jeg tenke, for jeg husker ikke om det var jeg som... Nei, for jeg har partall. Jeg skal åpne Kiks i dag. Og så skal jeg ha flakskalenderen og sjokoladekalenderen min. 13. var faktisk rett ved siden av 12. Det koster seg. Og det er et hus. Så er det alltid like rett å få den ut med en hånd. Get out! Måtte slå av gitt, og så ta den ut. Det her var i kalenderen, eller det var bildet bak. Kiks. Hvor er 13? Tretten er helt på hjørnet her. Oi. Det var noen flytende greier. Gi meg et sekund her. Ok, det var tydeligvis noe som het Ready, Set, Go... Nei. Ready, Set, Glow Face Toner. Det var en ganske bra størrelse det her, altså. 50 ml, jeg synes ikke det er så gærent. Kult, kult, kult. Bak dagens luke så var det ikke noe penger, men det var en liten snømann. Så nå har vi 2 snømenn, og vi mangler 4 for å vinne 500 kroner. Oho! Har du fått den? Hva er det? Jeg har fått... Nei, det er på der da. Til Pia, Guru, Klem, Siv. Ah. Vi valgte å åpne i dag, Siv, for vi klarer ikke å la være. Nei. Klarer ikke å vente, klarer ikke å vente. Herregud, Gro. Ja, men jeg er litt redd for å ødelegge noe der, skjønner du. Ah! Det er bildet vi tok sammen nå når vi møtte henne. Å, så hyggelig.
Kom her, mitt koselige bilde. Nå skal vi henge opp bildet fra Siv. Skal vi? Det var jo så utrolig koselig. Tusen takk, Siv. Det var så hyggelig, da. Tusen takk. Det var jo så fint. Hva henger det på der? Der. Jeg har heller ikke åpnet kalenderen min i dag. Det har jeg. Woohoo! Vant vi noen penger, da? Nei. Nei. Vi har vunnet 100 kroner hittil, da. På skrapelodden. Mm. Skal vi se hvilken dato er vi i dag, sa vi? Åh, det er bare en skjære i dag! Ja. Yay! Dere har jo ikke tatt og kledd inn huset enda, heller. Nei. Oi! Sånn vippe øye. Men det fikk vi vel i kiksene, gjorde vi ikke? Jo, du har vunnet. Men det var det jeg som pakket opp. Ja. Ja. Ah. Men det er litt morsomt at vi fikk det her, for jeg og Kine drev å snakke om det til morgen i dag. Så drev vi å snakke om sånn... Ok. Vi drev å snakke om bloopers-videoen, fordi at Kine har sett den så veldig mange ganger. Aha. Men det var kjekt. Ja. Så må vi snu den. Vent da, jeg har jo ikke... Feel so good inside and out. Jeg føler at det har stått før. Ja, plus at det makes no sense, men det er jo greit. Hva er det du sitter og venter på? Jeg sitter på at du skal pakke opp alt det andre, da. Å ja, men du må egentlig spise... Du må spise nissen. Hvorfor den? For jeg spiste den store du fikk i går. Jeg kom på det når jeg kom inn, og jeg spiste jo ikke min fra i går. Vær så god. Så da får jeg den. Yay! Skomnisse! Også sjokoladekalender. Kamera. Sjokkerende at du må ha med en med kamera på. Ja, det var overraskende. Ja, jeg må bare ha noe inn i hørneskapet. I hørneskapet, du! Kanskje? Jopp! Dette var to. Det trenger jeg ikke. Det kan vi gjøre, vet du. Samarbeid er bra. Nice. Hva tenker du? Er dette her noe som må stå her? Nei, jeg bare vet ikke om gulo. Jeg tror det må vaskes først. Nå er det hvis du passer på papiret. Ja. Hvis du passer på papiret, så skal jeg helle. Nå er det fælt å helle her hele tiden da. Ja. Og helle du som skal alltid oppi der? Ja. Hvordan går det, ja? Tror du? Ja, det! Gjenstår å se, da! Hva hvis det eser, da? Ja, men eser? Pleier sjokoladekaka å ese? Ja, det kan ese litt, altså. Ja, skal jeg ta din ildfast form i stedet, da? Ja, hvordan, hva skal du lage, da? Hvordan, ja, hvordan... Det er, tingen er, det er ikke så for... Den skal smuldres opp, så det er ikke så viktig, liksom... Akkurat den... Si. Nei, men... Men jeg kan jo... Jeg lager den i stedet, som har litt høyere kanter. Ja, det synes jeg var en god idé. Ja, det retter seg det. Ja. Hvis du da bare holder der, så skal jeg helle her. Ja. Når du holder på den kanskje slikkepotten, så kommer den som en... Så kan... Nå må du snu på mitt, og så heller du ut av bollen. Ja, hvis du tar og holder bollen da, så skal jeg skrape. Men frøken Pollen, skal hun slikke bollen? Nei, det hadde jeg tenkt at frøken Kildal skulle gjøre. Ja, frøken, det er jo deg. Ja, begge Kildalene skal få lov til. Sånn, ja. Og så må du ta litt på... On the side there. Sånn, ja. Så det skal smultres opp, jaha. Så spennende. Nå sveiver du fælt. Ja, for at den her kan vi lage, fordi at den er på en måte ikke hvordan vi lager, den er ikke det som er viktig i oppskriften. Nei. Men cake popsen skal vi jo filme. Mm. Da skal du ha
250 gram hvetemel. Er det her 250 gram? Nei, det må måles. Ok. Måles og veies. Men kan vi bruke den, eller? Hvem da? Den vekta der? Ja. Ja. Den funker, den. Det er akkurat sånn som jeg har, men har den liksom nesten så bare sånn til pynt. Men skal smøret være smeltet, eller smuldre i mykt smør? Ja, men det her har blitt mykt. Da må du hente mixmasteren, ligger i nederste der. Ja. Det vet jeg. Kan du åpne skapet der, mamma? Andre også. Jeg har så peil på hvor jeg har ting. Ja, men det er jammen ikke verst. Men denne... Du bråker jo bare litt, eller? Ja, men gjør den da. Nei, den. Så kan du ta opp fra tredje skuffen, eller fjerde. Jeg tror det er fjerde, så kan du ta opp noe å ta med. Guru har jo egen skuff med bare... Eller skal vi ta noe som er inne? Ta den, i den lille grønne der, så ligger det noen sånne gjennomsnittlige kjerskjer. Der! Der, vet du. Jo! Det er vel egentlig bare igjen, da. Ja, ja, men... Er det bra da, eller? Ja, jeg tror ikke vi tenker... Husk hva vaniljesukker fant jeg der? Ja. Da må du stelle deg på siden, så folka ser deg. Ja. Så nå skal vi ha 250 gram med mel. Prøv å... Det var. Da skal jeg følge med. Bare skuff på. Skuff og skuff. Nå er vi på 250. 150? Ja. Hvor mye var det? 250? Ja. Nå er vi på 235. Litt til. Trekk du litt ned. Ja. Nå er vi på. Ja, litt til. Bare... Ja. Og så... Nei, vi må blande det som skal blandes. Bakepulver og vaniljesukker. To teskjer og to teskjer. Ja. Hadde de på Guru noe sånt her som er teskjer også? Jo. Og mohar, sier jeg bare. Noe sånt da? Ja, skal vi se. Denne her... Det er en teskje. Her? Ja. Men da har vi der. Ja, da var det to. To teskjer bakepulver og to teskjer vaniljesukker. Mhm. Da kan du sette på lokket på den. Da gjør jeg det. Og så... Det gjør jeg hvis jeg fikk der, ja. Ja, det var ditt, mamma. Men... Var det mitt? Ja. Bakepulveret? Ja, nei, vaniljesukkeret var ditt, kanskje. Ja. Ja. Bakepulveret var ditt. Sånn. Mm. Og så... Var det det vi skulle sikte? Da står det her at sikt samme hvetemel, bakepulver og vanillesukker. Ja. Det vi gjør da, er at du holder den over der. Mm. Så tar jeg den her, og så tar vi den her, og så... Ja, men kan vi skuffe litt til, eller? Bare en liten advarsel, her vlogges det. Ok. Sånn. Mm. Nemme. Og så siktes det. Sikt, sikt. På lang sikt eller kort sikt? Utsikt. Oi, hei! Hei, hvor det går. Hvor vagges det fra? Der. Okay. Ja, sånn tenker jeg at du bare tar skuffet opp, ja. Ja, men jeg prøver ikke... Jeg prøver å treffe, liksom. Ja, da, men du treffer med det meste, da... Vet helst. Herregud, dette kommer til å ta 3 år. Neida, vi er øyeblikkelig ferdig. Du må bare få det vekk fra den der, for så får vi en sånn snøfall. Snøfall. Oi! 150 gram smør. Har du målt opp det? Nei. Nei. Nei, jeg bare tok fjellet av det jeg skulle bake for på jobben. Jeg bare tok det med seg. Det var 200, så du trengte ikke så mye. 150. Det kan du bare sette i gang og smuldre opp i, vær så god. Ja, takk. Jeg må bare ta med ringene først. Og så står jeg igjen med smør.
Oh, I like this. Ja, nei, vær så god. Vet du hva den her kostet, eller? Nei. 12 kroner. Og det er billig, eller? Er det mer på priskrig? Jeg vet ikke. Åh, jævlig billig, hva? Har det blitt priskrig? Ja. Det, den er synd. Ja. Ja, det er ikke liksom det. Sånn, resten av fjernet er ditt. Og så den. Nonstoppen kostet 14 kroner. Kostet en pose nonstopp. For en sånn stor pose? Ja. Og det skal... Ja, det koster veldig opp. Ja, hvor er det dere varer nå? Jeg tror det koster ikke noe mot 45. Ja! Okay, og det er 15 kroner for kinnegg. Hæ? Og det er 15 kroner for kinnegg, og det er 14 kroner for den. Jeg synes du sa... Jeg vet ikke hva jeg synes du sa, men det var ikke det i hvert fall. Ja, altså, også Grandiosaen koster 25, så da har vi nok betalt for alt vi handlet på søndagen. Det var så innmari billig, så vi, også de gelé-toppene koster bare 16 kroner. Men hvorfor er Grandiosaen med på priskrigen? Altså, jeg tror kanskje bare at den er billig hele tiden. Men ja. Ja, kanskje ikke det lønner seg å dra til Sverige. På visse ting, de har jo på satt altså, sånn, alt. Sånn som drikk og sånn er fortsatt billigere å kjøpe i Sverige. Skal vi ta sukker opp i her nå, eller skal vi ta fløte først? Veska først? Nei, sukker og egg skal opp i samtidig. Sukker og egg skal opp i samtidig. Jeg tror du skal bruke hendene for at han... Nei! Nei. Men ja, men han blir jo ikke riktig. Ja, men hvorfor de svarte bruker dere de der da? Det mamma sa at... Det skal ikke være sånn du skal lage deg at du knar. Det der er jo eltekroker. Du kan ikke elte den deien der. Den skal du blande. Han ble litt mer sånn fløyelsmyk enn det han skal være, men det går. Har du en litt mindre slikkepott? Mm? Har du en mindre slikkepott? I andre skuffen. Og så kommer jeg på jobbnummeret, og så er det den mislykka. Nei, men må ikke du være mer negativ enn meg, da? Det er min jobb. Jo, når det gjelder baking. Jeg må se på denne. Jeg er best på å rødde. Men den her er veldig bløt. Ja, men kan vi ikke ta litt mer i mel, ja? Men jeg vet ikke om det er at han er bløt, eller om det er bare at han er veldig godt blandet. Han skal sitte, han skal jo være i kjøleskap i... Nei, altså vi kan bare, vi skraper den oppi der, og så må han ligge i kjøleskap i natt. Ja, han skal det. Vi får se hvordan det blir, hvis ikke så lager vi en til etterpå, mamma. Men skal alle ungene lage... Nei, bare våre. Hvor mange er dere? Ti. Ti på den lille deien her? Ja, men det skal jo, det står jo på den deien. Det er 50 kaker, da. Det skal stå at det blir cirka... 50. 50. Og var god, da. Ja. Og der var den... Men jeg husker at den vi hadde før var mye mer søt. Smak. Bare ta en sånn liten sånn smak. Jeg har jo ikke gjort noe annet siden du lagde den. Jeg tror det med at man får vondt i magen hvis man spiser deg er noe foreldre fant opp selv. Akkurat som det med at ikke man skal svømme en time etter at man har spist. Ja, de har aldri jeg brukt mot dere, tror jeg, har jeg. For det var jeg så gæren på selv, at det tror jeg ikke... Det tror jeg aldri jeg sa, tror jeg. Jo, jeg tror du sa det når vi var på Tenerife og sånn. Nei, nei. Ok. Den smakte ikke noe som han... Jo, det gjorde den. Du? Har du prøvd å tygge på isoporkuler noen gang? Nei. Du har blitt sånn som det her. Har du prøvd å tygge på isoporkuler? Ja. Det er sånn skvær... Hvorfor det? Nei, jeg vet ikke. Nei, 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 nei. Ja, prøv å... Den da? Den da? Det er appelsin.
Og banan. For meg så. Appelsin sa også banan. Dårlig, dårlig. For meg så er det appelsin. Smaken som... vi er ikke gjerne, vi lover. Kan vi begynne med igjen? Ja. En. Kaka. Kong kaka. Han bare har... Hva synes du om de der isoporkulene? Han har ikke smakt, sikkert. Å, nei. Det skal bare kake igjen, altså. Soya-free nøgm. No GM. Mm? Smaker ingenting. Nei, men det var rare greier. Hva som smaksløker har du av? Parfyme. Jo, det her gjorde det. Ja, men den med... Du synes vel at det var godt, du? Det er litt sånn underlat. Det er litt sånn brått, sånn squeaks i henne. En alien. Ape. Hva er det en ape her? Alien! Ja, men se da! Jeg tror det er en ape som henger opp ned. Men det har vært en alien, dette der. Ja. An illegal men, alien. Men hvordan smakte sjokoladen da? Bra. Veldig bra. Mm, bedre enn noe av det andre har smakt her. Hva er dette da? Kokomakron. Ja, den også skulle du smake på, Gro. Ja, vær så god. Det ser som jeg vet ikke hva. Jeg vinner ikke 3-tallet. Nei, men du bør ikke åpne alle nå. Nei, men jeg tenkte at Petter skulle smake, og du skulle smake. Jeg kan 3-tallet. Jeg har på en måte lagd kokosmakroner før. Har du lagd kokosmakroner før? Ja, jeg har lagd masse kokosmakroner. Jan og jeg lagde på jobben. Mm. Du, jeg vet, og jeg tror ikke det så sånn her ut, fordi jeg ser som fuglemat. Jeg beklager. Mmm! Det smaker bare kokos. Ja, det smaker bare kokos. Som andre, den skal ikke jeg spise nå. Men... Jeg liker ikke kokos. Ja, du må være veldig glad for at du ikke er sammen med henne. Veldig tøpp. Ja, jeg skal... Vi skal lære. Merker jeg blir bekymret. Nei, nå kjenner jeg at nå må jeg ha noe å drikke. Ja, oi. Her er det varmt. Vi må blåse. Vi er sånn oppi, ja. Mm. Det er ordentlig jul. Det er ordentlig jul. Det er jul i stugen. Gud, du skal ikke søle litt mer, da. Jo. Har du tenkt? Mm. Er det after eight oppi, ja? Mm. Mm. Ja, Bjørn? Ja? Yeah. Da ruller vi. Eller vi ruller ikke, du ruller ut. Ja, noen klarte å snike seg unna den der. Ja. Men du er så flink, så. Det ser ikke ut som du griner litt på nesa, men det gjør... Ja, men det er jo ikke noe moro. Nei, men den blir veldig fine, da. Ja, men jeg sitter jo igjen med halvparten på fingrene. Ja, pytt. Kan hende han er litt for våt, men det bryr vi oss ikke noe om. Ja, men det kommer altså da, skal det stå i kjøleskapet lenge da, eller? Nei, altså nå skal det bare stå i kjøleskapet. Guro, er det plass i kjøleskapet? Guro, kan du få satt den inn i kjøleskapet? Ja, du er ferdig. Ja. Ja, men hva med det da? Kommer den gode hjelper? Ja, men hvis du kan få satt det inn i kjøleskapet i første gang. Da sier vi natta her fra stua. Vi har fått gjort mye der. Vi har fått hatt koselig middag, og nå er det natta. Klokka er... 11:45, Pia sitter og switcher mellom Sex og Single i filmen og Disney Channel. Så nå sier vi natta. Tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta!